Jeg har en liten repetisjon på hva potenser er, hvis en er litt usikker på det. Så potenser, det er... Ja, jeg kan skrive opp et eksempel på det. Potensen 2 i tredje. Der har vi et såkalt grunntall og en eksponent. Og hele det tallet der, 2 i tredje, hele den kalles for en potens. Og hva det her betyr, det er rett og slett, ja, kan ta 2 i tredje. 2 opphøyd i 3, sier vi. Det er lik 2 ganger 2 ganger 2. Så vi har 2 ganger med seg selv, 3 ganger. Eller en annen måte å si det på er at vi har 3 faktorer. Ja, nå fikk jeg begynt litt liten plass her. Skal vi ta og flytte den ned litt. Sånn. Så vi har 3 faktorer. Og hver faktor er lik 2. Et annet eksempel er, ja, vi kan ta 2 i fjerde. Se hva det betyr. Da har vi jo 4 faktorer med 2, så det blir 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Vi kan regne ut hva det her er da. 2 ganger 2 ganger 2, det er 8. Og 2 i fjerde, da skal vi gange med 2 enda en gang, så det blir 8 ganger 2, som er 16. En veldig vanlig feil som jeg ser en del av på det med potenser, det er at en tror at for eksempel 2 i tredje er lik 2 ganger 3, som er lik 6. Men det er ikke sånn. Det er feil. Så det må en være obs på. En skal ikke ta 2 3 ganger. Det er 2 ganger 2 ganger 2. Så det er 3 faktorer her. Det er ikke at vi skal gange 2 med 3. Vi skal gange 2 med seg selv 3 ganger. Så det er noe en må passe på. Kan du ta noen flere eksempler på det her? For eksempel minus 2 i andre. Det er lov å skrive det. Og det blir i så fall minus 2 ganger minus 2. Så det er den der grunntallet. Nå er grunntallet minus 2. Det skal ganges med seg selv 2 ganger. Og det blir jo minus ganger minus, det er pluss. Så vi får pluss 4. Skal vi se på minus 2 i tredje. Hvordan er det med den? Ja vel, da er det bare å sette opp minus 2 ganger minus 2 ganger minus 2 er lik. Og så får vi minus ganger minus ganger minus. Det er 3 ganger vi har ganger med minus. Og da får vi minus. Og så får vi 2 ganger 2 ganger 2, som er 8. Så det blir minus 8 som svar. Men det er en... Her er det jo en annen ting som er lett å gjøre galt. Det er hvis det står minus 2 i andre. Hvis ikke det står noen parentes rundt her, så betyr det her egentlig minus 1 ganger 2 i andre. Så det er ikke det samme som det her oppe. Det er ikke minus 2 ganger minus 2. Det er minus 1 en gang ganger 2 i andre, når det ikke står parentes rundt her. Og det er en sånn en sleipfelle som pleier å dukke opp på eksamen og sånne ting. Så den må en få med seg. Og det her blir jo da minus 1 ganger 4. Det vil si jeg kan ta minus 1 sånn, og så får vi minus 4 som svar. Mens vi ser vi får pluss 4 her. Og ja, vi kan se en annen en. Kan vi ta minus 3 i fjerde. Hva blir det? Igjen så må en ta, når ikke vi har minus 3 inn i en parentes, så kan en skrive det som minus 1 ganger 3 i fjerde. Og det blir da minus 1 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Og 3 ganger 3 er 9. Og 3 ganger 3 er 9, så det blir 9 ganger 9, som er 81. Men vi har minus 1 som er ganger foran,
Så vi får minus 81 som svar.